Hei, i dag er vi på Oppegård brannstasjon, og nå skal vi øve på litt overflateredning. Og da har vi en del utstyr vi skal gå gjennom, og det har vi her. Her har vi underbekledning som holder på varmen. Viktig utstyr for å kunne holde ut i en redningsinnsats. Vi har en dykkerdrakt. Og så har vi tauverk for å sikre redningsmannen. Det er rundt pluss 2 i vannet, men det er alltid veldig mange minusgrader over isen. Så kombinasjonen av å være under og over vann gjør at det fryser fort på, og du kan fort bli veldig kald. Nå må vi tette drakta. Sørge for at han er tett, sånn at han ikke får vann inn i drakta si. Det er jo viktigste. Hette. Det er en neoprenhette som holder på varmen. Og vi har de samme hansker. Det er isbrodder, eller det er for å sikre at han ikke sklir på isen. Nå skal han ha en 11 padlevest som har 10 kilos oppdrift. I tillegg til drakta så blir det veldig mye, så da flyter han godt. Da begynner han å bli klar for innsats. Da er det bare svømmeføtter og hansker og eventuelt maske hvis det er behov for det. Da er vi klar. Men før vi går ut og gjør det praktiske, så skal vi gå gjennom en teoriøvelse som er ganske omfattende, varer ca. halvannen time. Og det foregår i klasserommet vårt her inne. Da går vi gjennom hvordan forholdene er, og stort sett hvordan vi håndterer forskjellige situasjoner da, ute i vannet. Vi skal ha forhold til redning i åpent vann, vurdering av isen, selve praktiske delen med å redde isredning, og så skal vi se litt på sokning. Nå går det mot vår, så da er det greit å ha sokning med på teorien i dag også. Nå er vi på Kolbotnvannet. Her er det ideelt å ha en overflateredningsøvelse. Nå skal vi pushe Runar ut i vannet. Han skal da gå på utrygg is og gå igjennom. Og da skal vi med to overflateredere få han opp igjen. Da har vi altså en fisker, eller en person i vannet med is, og det er jo veldig problematisk å komme seg opp alene. Jeg viser hvordan man ikke gjør det da. Noen triks er, det er ikke et godt triks, da blir du gående og bryte is. Å stå rett opp og ned i vannet er aldri lurt når du prøver å komme deg opp, for da er det veldig vanskelig. Den beste måten er å legge seg horisontal i vannet. Ta tak i iskanten og sparke fram med beina. Fortsatt en vanskelig oppgave, men det kan gå som du ser her. Og legge seg flat på isen så ikke isen bryter, fordele vekta når du kommer deg innover. Det er klart det er lettere for han som har en neoprendrakt som har litt flytevne. En som har vanlige klær på seg ville vært mye tyngre å få opp. Dette er ispigger. Det er utstyr som er anbefalt av alle isfiskere å ha med seg, for det letter jobben hvis du går gjennom isen og kommer deg opp av vannet. Nå skal han demonstrere hvordan han som redningsmann har pigger i hånda, noe som er veldig lett å få tak i sportsbutikker. Han gjør det på samme måte, han legger seg horisontal i vannet, kjører piggene i isen, og jobber seg bortover. Dette er utstyr som er veldig enkelt å bruke. Det var mye lettere. Første som skjer er at redningsmann 1
gjør seg klar, får på seg utstyret, huker på en line og starter mot den forulykkede. Tauet er 200 meter langt. Hjelp! Jeg ramler uti! De gjør klar båten. Det er redningsmannen igjen. Og sjåføren vår som gjør klar og pumper opp båten som en backup hvis det er behov for den. Da er det veldig enkelt. Vi bruker en 300 bars helt standard røykdykkerflaske, som gjør at den blåses opp rimelig fort. Nå har vi redningsmann 1 ute. Han er kommet seg fram. Her er det bare å fylle på, for du har sikkerhetsventil i bakkant som blåser ut når det er nok. Det redningsmann 2 gjør da, han steller seg bak båten og skyver den foran seg utover til stedet. Redningsmann 1 har nå greid også å sikre forulykkede og holder den flytende. Som du så snudde den med bakenden mot, for da er det lett å få den forulykket opp i båten. Nå har den dratt den opp i båten, og da er det bare å for redningsmann 1. Og da kan vel treeren begynne å dra inn når han gir signal om det. Nå drar de inn, sånn at det trengs en del krefter for å få inn de to som er i båten og båten. Så det er jo bare å trå på. Der var vi, en vellykket operasjon. Jeg er safe. Du er safe. Jeg er safe. Det er bra, gutter. Flinke gutter. Og hva har du lært nå? Ikke gå på isen. Nemlig. Nå skal vi se litt på hoppeputa vår. Den har vi bak her. Dette er jo en moderne utgave av det gamle brandseilet. Det er jo et alternativ til redning fra andre etasje og oppover, hvor folk må hoppe. Vi har jo alternativ, så har vi jo stige og lift, men dette går veldig fort og greit, så nå skal vi vise litt om det. Nå skal vi montere opp hoppeputa. To mann ordner den jobben. Sånn, da var den oppe. Da går vi bare en mann på hver side, og så finjusterer vi. Der blåser den. Da får vi den bare inntil. Sånn, så har vi en frivillig på taket. Jeg står her. Det er egentlig rammeverket som vi blåser opp med trykkluft. Så nå har vi et veldig stort rom med luft her inne. Og den lufta, den blir jo presset ut av disse hullene. Når først en har hoppet, og du får den ut, så er den bygd seg opp igjen, så han er klar til å ta neste mann. Vi setter på trykkluft, blåser den opp. Når den er ferdig oppblåst, så er det en overtrykksventil som slår ut.
Og det er veldig greit og enkelt. Det er jo enkelt å leke med dette nå. En annen ting er når man gjør dette under stress, og du kanskje har noen som står og skriker i tredje etasje og vil ut. Da må det gå fort og greit. Kom igjen! Her står vi alltid en mann på hver side for å passe på i tilfelle han spretter ut. Dette er ikke noe vi ønsker å gjøre, men som en siste løsning er dette en god løsning for å få folk trygt ned. Veldig bra. Chill litt i magen. Trygt og godt å lande.